Kristus, for å prise deg, for å love deg. Du er Herre, du er vår Gud. Du er mektig, du er verdig, du er hellig, du er den eneste som er verdt vår lov og pris. Vi kommer til deg nå. Vi har stor frimodighet i det vi kommer inn for ditt åsyn. Du tar vel imot vår lov og pris. Para casa, kurama santuris, kipra lambo paido le rabayasu, ira la masaya andre benker unar, kura panduriasu. I passandros, vi bare løser ut en profetisk ånd som er profete Lydia. Samstemt sinn skal vi være med og formidle ordet ut, så bare forbered deg på et ord som skal formidles til nasjonene. Kira pai, kira lo, e paptoresen kuchirieno. Og det er underfullt her å komme til deg. Kira på karamandola sito, kira lo perasondo landuris. Pitjo patenos, kira landoris, kira poi, kira pandola pendios, kira poi, elamandoris. Du er verdig lov, du er verdig pris. Ela masandros tonoios, ela bakor hyra. Kira poina, kira landros, peratolen de Jesu. Ela moi ku shak. Balamasondro pakiria moanos. Hele, hele er du, Herre. Hele er du, Fader. Fader, vi ber for hver enkelt en som har kommet til dette hus, for hver enkelt en som er inne på sendingen på nettet. Vær den som, Herre, ser på profetisk TV eller på YouTube, Herre. Takk at du, Herre, møter oss, Herre. Vær den som søker deg, skal finne deg.
bedrar där. Men en dag i Herrens hus, en tusen andra. Kira poira, kira lando risitei. E la mazzardo pendio e la cu. E la massordis. O Herre, vi elsker deg, vi elsker deg, vi elsker deg, vi elsker deg. Vi tilber deg, vi tilber deg, vi tilber deg. Per Sandro sto noio, peniora si torrono lo nois. Kan ikke Eivind komme fram her? Ta mikrofonen. Cora mandos. I priser. Milia sono nante, chi mio non sarà amata, chi non l'amai. Chi biondolo la mandala sai, chi miondolo la massa di abai. Chi mi ombora la lassa andai. O Herre, vi tilber deg, Jesus. Du den skjønneste, Jesus, ditt navn over alle navn. Jesus, vi faller ned for deg. Vi kommer ved dine føtter og drikker av din herlighet. For du vår hyrde. Du leder oss til hvilens vann, der vi finner fred. Shalom, shalom, Yahweh shalom, im yam balachat yanaya. Du gjenoppretter vår sjel, du fornyer vår sjel, Herre. Du kommer med din herlighet og fyller vår sjel. Du gjenoppretter oss, Herre. Du lar oss komme inn for deg, Herre, vår skaper. Du har vasket oss rene med ditt dyrebare blod, med vi kjærlighet. Elsket oss, Herre. Vi vil gi en svar på den kjærligheten. Vi tilber deg, Jesus, vi tilber deg. Kirian Lenin.
Zachariah. Du troner på våre lovsanger, Herre. Kom nå, Herre, og tron på våre lovsanger. Vi elsker deg. Vi elsker deg, Jesus. Du er verdig av lov og pris. Du er verdig vår tilbedelse. Du leder oss, Herre, inn i dine tronsaler. Du åpner opp for oss, Herre. Du åpnet en levende vei. Inn i dine tronsaler, Herre. Kibiololabatsamvana. Kimliamvam terienen ledi. Kimiamvam laya. Herre, vi tilber deg. Vi elsker deg. Kimi Allah.
der er det. Med en dag i Herrens hus, en tusen andre. Og vi er kommet til ditt hus for å prise deg i ånd og i sannhet. Og prise deg i ånd og i sannhet. Prise deg i ånd og i sannhet. Prise deg. Løftede hendene med åpnede hjerter. Vi vil fylle vår munn med lov og pris og ære for makten, for æren, for loven. Og for makten. Jesus, Jesus, takk Jesus, takk Jesus, takk Jesus. Vi bøyer oss ned for deg. Vi bøyer oss ned for deg. Du er kongenes konge, du er herrenes herre. Du er den evige.
prise deg. Jeg vil skjære bort det som ikke er av meg. Bare våg å hengi deg. Kast loss og la det gamle være forganget. Bare kast deg på meg. Kast deg på meg. Bare kast deg på meg. Gi deg over til meg, sier Herren. Du er trygg i min hånd. Du kan hvile i min favn. Jeg vil trøste deg og oppmuntre deg. Jeg vil trøste deg og tørke bort hver tåre. Jeg vil blåse mitt liv inn i deg, så du kan reise deg. Du kan reise deg og spre dine vinger. La min vind løfte deg. La min vind lede deg. Jeg er din sjels hyrde. Jeg er din sjels tilsynsmann. Og jeg kjenner deg. Før du ble til i mors liv, så kjente jeg deg. Ja, før verdens grunnvoll ble lagt, så hadde jeg tenkt deg ut, sier Herren sånn. Så du er ingen slump eller tilfeldighet, men du er nøye planlagt, sier Herren sånn. Og som jeg er din sjels hyrde, vil jeg løse deg ut ifra. De ubevisste minnene. Det som er skjult i din sjel, som du har fortrengt. Jeg vil løse deg ut. Jeg vil sette deg fri. Jeg kaller på deg. Jeg kaller på deg. Kipando rasinti palagarda solonoios. Irna mangoria sona. Vi erklærer noe nytt over deg. Noe nytt over deg. I Faderen, Sønnen og Den hellige ånds navn. Jesus, vi takker deg. Vi priser deg for at du er vår sjels hyrde. Du er vår sjels tilsynsmann. Du er den gode, ypperste prest som vet å ha medlidenhet med oss. Og vi priser deg, vi lover deg, vi velsigner deg. Thank you.
Jeg føler at Herrens ånd er over deg for å blåse nytt liv i din sjel og løse deg fra det du har undertrykt. Det kan være at du er en seer på direkte sendingen. Kanskje det er en reprise. Kanskje det er den andre reprisen du ser. Fordi du kjente at det var noe Herren begynte å gjøre i ditt liv, så du ble dratt til å se en gang til. Men jeg opplever Herrens ånd er over deg for å løse deg ut, for å sette deg fri. Frihet, vi påkaller frihet, vi påkaller frihet. Mira ponjo pagase, kira porda mosondro, riballando prestiri, el amoroso kire. Mera poi no mas sangre, pela curdi elendos. Min sjel er fri, min sjel er fri. Ora ponda la kira, pela kurda landesu. Kira ponio rasinde, pela korto io su kata litoris. Halleluja, bare løft dine hender. Kanskje du også ser en sending. Løft dine hender om du kan. Og bare ta imot. Herre løser deg ut, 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 Herre løser deg ut. Kira la mamora kire. Å, din identitet og ditt selvbilde blir restaurert. Ira mo tirei. Pelakoi. Fra den sorg, fra den forkastelse, fra det som gått i stykk, relasjonsbrudd, tap du har lidd. Min amo karama santo. Du er ikke alene, du er ikke alene, du er ikke alene, du er ikke alene. O di pale curis ti poreso iris ya ya dainan ya ya dainan ya din sjels hir ya din sjels tilsins man. Jeg er din gode ypperste prest som kan ha medlidenhet med deg, og som har medlidenhet med deg. For jeg kjenner deg helt, jeg kjenner deg helt. Og jeg kjenner deg hel. Jeg kjenner deg som jeg har tenkt deg, som jeg har planlagt deg. Jeg kjenner deg som at du allerede er hel. Du er den som jeg har formet. Du er den som jeg har dannet. Du er den som er løst. Du er den som er leg. Å, kitora. Å, metoriria le morita. Kiria sunaya. Kirula masandro. Pedo prendurias, kirila masorita. Den hellige ånd er over hele denne plassen. Han er der du er, der du sitter, der du ligger, der du er, når du kan. Herren ser deg. Herren elsker deg.
Den hellige ånd er over deg akkurat nå. Bare åpne opp der du er, hvor du er, når du er. Kiro kitaba talidiendo. Kiro la mana preda puchirie. Ja, jeg føler det er som en atskilt plass, en møteplass. Det er som Jakob fikk et møte med Herren. Det var den dagen han fikk det nye navnet Israel. Israel. Oh, irabalo piriera poraya sungane. Kiririendo la masandros. Du er ikke den som Jab, som betyr den som forvandler skade. Det kom et rop ifra hans indre. Gud, må du velsigne meg så jeg kan være velsignelse. Chiririe kiralamo rebalando pridialamo sora paide. Og du som lider på grunn av dårlig selvbilde, på grunn av din identitet. Kanskje du føler en skam over ditt navn, over din slekt, over at du ikke levde opp til eller fylte forventningen. Men Jesus, Jesus, han setter deg fri. Han setter deg fri. Pirielamo ridaba. Det er en ny dag. Vi erklærer. Vi erklærer en ny dag. Ny dag. En ny dag. Ny dag. Vi erklærer en nytt skifte. Skammen er løs. Er løs. Kiro pelo. Halleluja. Halleluja. Hvis det er noen andre i salen her som har en hilsen som du vil synge ut, ta det ut. Pidjora masantro stonoia palanayas. Chichi rese. Å, vi takker deg, Jesus, for din tilstedeværelse. Din tilstedeværelse. Takk at du, uavhengig av tid, rom og sted, ved den hellige ånd som er utøst over alt kjød, møter du mennesker der de er, når de er, hvor de er. Og du som er den du er, så blir det som en sammensmeltning i Jesu navn. I Faderens, Sønnen og den hellige ånds navn. Jeg føler at det er noen som ser på som du har to barn. Og du har hatt mye sorg, mye smerte. Du har bedt og bedt for gjennombrudd. Du har blitt sliten, du har blitt trøtt. Du bad. I år. Du sto på muren, speidet. Du identifiserte deg som den far som ventet på sin bortkomne sønn. Du speidet ut, og du hadde forventet. Du hadde vært i bøn, fast. Du hadde forventet.
så er det akkurat som du har gått igjennom så mye smerte. Du føler dine hender er sprukne. Dine lepper er uttørret. Og din tunge henger fast i din gane. Men Herren sier, utifra det tørre land, utifra det tørre, kilamansandros, så skal det strømme, strømme. Det skal strømme, strømmer. Og du skal få se at det livner noe i ditt indre. Herren løser deg fra skammen du bærer, skylden du bærer. Chiribiano la maya mara kiria sonaya. Vi løser deg ut, vi løser deg ut fra den byrde du bærer av skam og skyld. Og vi bare erklærer noe nytt. Noe nytt. Gjenforening. Gjenforening. Så den svake skal si, jeg er sterk. Jeg har fått møte Herren. Jeg har fått møte den levende, den oppstandne. Halleluja. Og du som er trøtt av å kjempe, kanskje ikke det er for dine egne barn, men kjempe for deg selv. Du har følt en ensomhet som har sugd og fortært livskraften, kreativiteten. Og det har vært som en ånd som har fortært og sugd ut all styrke, all kraft i deg. Men vi ber om at du skal få et møte med Kongenes konge i kveld. Vi ber for deg akkurat nå. Han skal lyse. Han skal lyse din sjel. Han skal lyse opp din sti. Og du skal få styrke og kraft til å gå videre. Halleluja.
Halleluja, jeg får et ord som Herren gir gjennom profeten. Jeg tror det var Jesajas. Men det står at han har tegnet oss i sine hender. Han har tegnet ditt navn i sine hender. Han strekker seg ut til deg. Han strekker seg ut til deg. Han strekker seg ut. Han strekker seg ut for å nå deg. Han leter for å finne deg. Kira la masandro bardaya norisito. Mm,
paralanaya pandoriso. Kirnamasandros tondorisi. Penyora la marta belandoria su. Ella marrono maires, kirie, ki prendo lande io resturi. Oh, halleluja, Fader, vi bare priser deg for at du strekker deg ut for å finne, Herre, hver sjel som roper på deg, Fader, men som på forskjellig vis ikke har nåd, har klart å åpne opp sitt hjerte for deg, Gud. Takk at, Fader, du, Herre, velter, ruller vekk de stener som har hindret dem til å ta imot den fulle mål. Kypra sandorisi. Av din agape, Herre Fader. Fader, må du rulle vekk de stener i mitt liv. Fader, så du får enda mer skikkelse i meg, Gud. Så jeg kan fullføre mitt løp, Herre. Kom, Hellige Ånd. Herliggjør Jesus Kristus i mitt liv. Gerd Elisabeth kommer frem og be ut det du har i ditt hjerte. Deg for denne kvelden, Herre. Jeg takker deg igjen, Herre, for at vi kan samles i ditt navn og i ditt hus, Herre. Det priser jeg deg for. Jeg takker deg, kjære Jesus, for gaver som du legger ned i mennesker, Herre. Jeg takker deg for profetisk sang, Herre. Profetisk spilling, Herre. Ord som går tvers igjennom, Gud. Og så møte mennesker som løsriver det som sitter fast, Herre. Som velter stener, far. Og som gjenoppretter, Herre, relasjoner av forskjellig art, Herre. Jeg takker deg, Herre, for at din nåde er over oss, Herre. Og jeg takker deg for din hellighet og din kjærlighet. Jeg takker deg for din styrke, Herre. Og Herre, jeg har vært på en reise i bilder mens det har vært spilt og sunget her, Herre. Vi har jo alltid deg, Herre. Din frihet, Herre, den er ikke betalt med penger, Herre. Og det er som det blir sunget, Herre, at vi kan bare løfte våre vinger, Herre, og så stiger vi oppover, Herre. Hesten, Herre, den har styrke, Herre. Vi kan sette oss på den i fri galopp, Herre, og vi kan bare galoppere, Herre, imot målet, Herre. Og ingenting kan stoppe oss, Herre. Samtidig som vi har din frihet, Herre. Det er ikke noen lenker som sitter fast, Herre. Men vi kan gå med deg, og vi kan løpe med deg, Herre. Det priser jeg deg for, Herre.
Jeg takker deg, Herre, at i dag, Herre, så har du møtt mennesker som du har fornyet i ånd, sjel og legeme. Det profetiske ordet, den profetiske sang, har truffet mennesker som har skilt ånd, sjel og legeme, Herre. Og du har satt det sammen igjen, Herre. Jeg takker deg, Gud, for at det skjer helbredelser akkurat nå, Herre. Mennesker, de har fått et nytt håp, Herre, og de reiser seg opp, Herre, på sine vaklende ben, Herre. Og i de vaklende ben, Herre, så gir du ny marg i både ben og armer, Herre. For alt blir nytt, Herre. Å, Herre, jeg takker deg, Gud, over at du skal bare vise mennesker en ny vei, Herre. En vei som de skal vandre på i full harmoni med deg, Herre. Og jeg takker deg, Gud, over at du skal hjelpe dem så de ikke skal se seg tilbake, Herre. Men at de skal bare reise seg opp i din styrke og din kraft, Herre. Og de skal gå videre med deg, Herre. Å, Herre, jeg takker deg for din kjærlighet. Jeg takker deg, Gud, over at du løfter bare byrder av mennesker, Herre, som har det tungt og vanskelig, Herre. Det priser jeg deg for. Jeg takker deg, Gud, over at du sier at det sannelig, det er håp, og det er en ny fremtid for deg. For salig er du. Ditt navn er skrevet i himmelen. Å, Herre, jeg bare priser deg, Herre, over at du går med oss, Herre. Og jeg takker deg, Gud, over at ditt ord, det er virkekraftig, Herre, til ord og gjerning, Herre. Og ditt ord, Herre, det er et mirakel, Herre. Når vi bare sender ut, Herre, sverdet, Herre. For Guds ord, det er sverd. Å, Herre. Det bare jager bort alt, Herre, som står i veien, Herre. Og jeg takker deg, Gud, over at du har himlenes englene tjener, Herre. Som du sender ut på oppdrag, Herre. Og så ruller bort store stener som står i veien, Herre. Slik at det blir en mulighet å komme igjennom, Herre. Å, jeg priser deg. Jeg takker deg, Gud, for den friheten vi har i landet, Gud. At vi kan møtes i menigheter, Herre. Og tilby deg i ære og i sannhet, Herre. Det priser jeg deg for. Takk for det du åpenbarer, Herre. Takk for at du bare sier i vår ånd at vi bare skal gå videre, Herre, i din styrke og din kraft, Herre. Og vi skal ikke se oss til høyre og venstre, Herre, men at vi skal være trofaste imot ditt ord, Herre, og trofaste imot deg, Herre. Og vi skal løfte vårt blikk og se på deg, Herre. Da fører du oss igjennom alt det som står i veien, Herre. Det priser jeg deg for. Og jeg takker deg, Gud, over at du tar bort alt som er rusk og rask, Herre, ut av kratt, Herre. Og Herre, så blir det blomster på veien, Herre. Å, jeg takker deg, Gud, over at du rydder veien, Herre. Mens vi går, Herre, så rydder du veien for oss, Herre. Og jeg priser deg. Og det er som jeg opplever i min ånd. At det er et ektepar som har det veldig vanskelig. Hatt det vanskelig i en lengre tid. Men Herren sier at jeg er i deres vanskelighet. Jeg skal føre dere igjennom. Det er allerede løst. Jeg har vært i den situasjonen. Det er løst. Bare vent på svaret fra meg, sier Herren. Og alt skal bli som før. Så Herren velsigne dere. Kjære Jesus, jeg takker deg for den tjenesten, Herre, som jeg kan stå i, Herre. Jeg takker deg for Per Ivar, Herre. Jeg priser deg, Gud, over at han vandrer i trofasthet til deg, Herre. Og jeg takker deg, Gud, Herre, over at du bare løfter han opp, Herre. Og du gir ham nye profetiske toner, Herre, på et helt annet nivå, Herre. Jeg takker deg, Gud, over at når vi vandrer med deg, Herre, så kommer det nye tyngder over oss, Herre. Må du hjelpe oss, Herre, slik at vi kan bevare det i din ånd og i din sannhet, Herre.
At vi kan se, Herre, vi kan se skattene, Herre, som du åpenbarer, at vi ikke bare går rakt forbi, Herre, og ikke legger merke til det, Herre. Jeg ber til deg, Gud, om at du må gjøre kristenfolket mer våken, Herre. Mer våken, Herre, for alt det positive som du gjør, Herre. Å, Jesus, jeg priser deg. For du er, og du kommer igjen. Å, jeg takker deg, Gud, over at du bare beskuer oss ifra himmelen, Herre. Og ditt velbehag, det er over oss, Herre. Og vi kan vandre i din frihet, Herre. Og jeg takker deg, Gud, over at agapekjærligheten, Herre, den bare fyller du oss med, Herre. Slik at vi kan se på hverandre med anerkjennelse mens vi vandrer her nede på denne jord, Herre. Som rydder unna vanskeligheter, Herre, og som gjenoppretter relasjoner, Herre. Jeg ber om det, far. Jeg ber om det, Herre. Og jeg takker deg, Gud, over at du er tilgjengelig 24 timer i døgnet, Herre. Og jeg priser deg, Gud, at hver morgen så kan vi våkne, Herre. Åh, så kan vi tilby deg. Det er det første vi kan gjøre, Herre. Det er å ha samtale med deg, Herre. Og dagen, Herre, den blir helt annerledes enn den det var i går, Herre. For når vi vandrer med deg, Herre, så vandrer vi med din herlighet, Herre. Og den kan vi bare ta med oss, Herre, der hvor vi er i hverdagen, Herre. Enten det er hjemme med venner, familie, Herre, på jobb, Herre. Da er du der, Herre, og da omgir du oss, Herre, med din hellighet og din kjærlighet, Herre. Og jeg priser deg, Gud. La meg få lov til å bevare det, Gud. Jeg vil ikke miste det. Å, kjære Jesus. Å, jeg bare priser deg, Herre, over at du skal bare utgyde din ånd, Herre, over hele Norge, Herre. Og jeg ber til deg, Gud, om at du skal velsigne alle menigheter. Å, jeg bare bestryker denne menigheten med Jesu blodbeskyttelse, far. Bevar denne din ånd og i din sannhet, far. Jeg bare ber deg om det. Og du styrker Per Ivars ben og armer, Herre. Det bare priser jeg deg, far. Jeg takker deg, Gud. Jeg takker deg, Gud, for den profetiske tjenesten. Og jeg takker deg, Gud, over at vi kan bare vandre inn i den, Herre, og være sammen med deg på en overnaturlig måte, Herre. Å, Herre, at vi kan vandre i det overnaturlige, i det naturlige, far, og hva du viser oss, Herre. Å, Herre, takk for din styrke, takk for din kraft, Herre. Takk for din kjærlighet. Jeg bare priser deg, Herre, i Jesu navn. Amen. Prasintiestonaya Kirdaman Santrostonoyosilie. Kan ikke Nils Ove, Øyvind og Vilgun komme fram? Og så skal vi bare synge ut noen ting til våre venner som på en eller annen måte ser denne sendingen. Orda passante riendo lando Jesu i prostna hane ese. O hina mori la himo stontom. O ila himio ria la himio. Likina henioria. Likimora heniori. Likim wahanando hum. Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger, der får jeg hvile. Sånn er det også. Du skal ha hvile i Jesus og være trygg på at du er elsket. Selv om du føler deg ikke elsket, så er du elsket. Vær mer trygg på hvem du er i Jesus. Han har sett alt det du har gått igjennom. Av brudd og både det ene og det andre. Herren skal gjenopprette brudd. Det er mange folk som har blitt knust, og det er mange brudd. Men Herren skal gjenopprette, så fortsett å be. For Herren hører all din bønn. Herren er min hyrde. Jeg har fred i mitt hjerte når vi kommer til Jesus. Om det blåser kraftig. Mawa saratiara, så er Herren min hyrde. Jeg mangler ingenting. Og han gir meg hvile når vi kommer til Jesus. Så fortsett å være frimodig og be
til mesteren Jesus, og du skal få bønnesvar. Amen. Så si ikke om deg selv at du ikke er verdig, for du er så mye verdt at jeg ga min sønn for deg. Du har elsket mitt barn, vit at du er elsket, og jeg helbreder deg nå ved Jesus sår. Jeg helbreder din sjel, jeg leger det som var knust i din sjel. Jeg leger det som var hardt, det som var hardt bløter jeg opp med min salvelse. Jeg leger ditt sår, så ta imot nå mitt barn, og vit at du er elsket så høyt. Du er elsket så høyt, mitt barn. Og din sykdom i din kropp løfter jeg av deg nå. Du kjenner nå som ild i dine ben, som ild i din marg og din ben, virker min kraft, min legende kraft. Å, du kan reise deg, mitt barn. Du kan reise deg i min veldige kraft. Den samme kraften som reiste Jesus opp fra graven, virker i deg, mitt barn. Oppstandelseskraften er i deg nå, så reis deg, for nå kommer ditt lys. Reis deg, mitt barn, for mitt lys går opp over deg. Så reis deg, reis deg, reis deg i min veldige kraft. For løven av Judas stamme bor i deg. Da du sa ja til Jesus, så flyttet den levende Gud inn i deg. La løven av Judas stamme reise seg i deg. Så reis deg, reis deg. Skjul i
gjem deg ikke mer. For Herren skal ta bort din hette som du skjuler deg under, for du skammer deg. Han legger av din skam, og han tar av din hete, for bare han ser ditt vakre ansikt. Bekrefte deg på en måte han bare kan. Så ta imot og gjem deg jeg. Herren tar imot deg. Ja, bare stig ut. Halleluja, Fader, vi priser deg for at du er nær hver sjel som åpner sine hjerter for deg. I Jesu dyrebare navn. Amen. Jeg har lyst til at vi bare skal fortsette å be litt. Så hvis du, Gunilla, kan komme med meg her. Det er jo slik at vi har med oss seere både fra Danmark og Sverige, Færøyene, Finland og kanskje også noen nede på Åland. I alle fall så har vi fått tilbakemeldinger derfra tidligere. Men i alle fall, Gunilla, du representerer jo Sverige. Og vi har med oss mennesker rundt omkring fra hele Norden. Nå er det jo ikke lenge før vi skal til Finland og ha en apostolisk profetisk konferanse i Helsinki. Eller for så vidt, det er jo Kings Ministry som har den konferansen. Men den 24. og 25. oktober skal vi dit og forkynne og forløse mer av det apostoliske profetiske. Men jeg tror vi skal bare rett og slett nå gjøre noen erklæringer. For er det ikke dette tiden, Gunilla, hvor Norden skal bryte igjennom for det profetiske? Det er harde kår for det profetiske. Vi hadde jo nå en apostolisk profetisk konferanse med Tom og Jane Hammond, hvor vi ropte «Hei!» Og det er hebraisk og betyr omveltning. Og det er det som på en måte er tallene for 2015. Altså, jødiske er 5775. Mm-hmm. Det er altså, hvis du tar de bokstavene, så blir det da til tall, så blir det 5775. Og det blir da hei. Amen. Skal vi rope hei? Hei! Og så taler du ut noen ting om gjenopprettelse og oppveltning for det apostoliske profetiske, for de nordiske nasjonene.
Tackar dig Herre att du banar väg, du öppnar väg för det apostoliska och profetiska i synnerhet i hela Norden. Jag bara tackar dig att det är på väg. Väckelsens böljor håller på att slå in över Norden och du kommer och du stadfäster ditt ord mäktig i Skandinavien. Och det är ju tack vare att Per Ivar här, han har stått i bräschen för det profetiska, väldigt mäktig i många år. Så jag bara prisar dig här att du har rest upp denne mannen till en mäktig profet här i Norge som går ut över Skandinavien. Du har varit i Danmark och du ska ut i Finland. Och Sverige har du säkert varit också i, jag vet inte hur mycket, men på andra måter i vart fall har du varit där. Men jag är helt säker på att det här kommer att sprida sig väldigt raskt. Därför att Jesus kommer snart tillbaka. Så jag bara tackar dig här att du banar en mäktig flod, en mäktig vind, en mäktig väg in i Skandinavien. I Jesu namn. Amen, amen, amen. Vi bare takker deg, Fader, for enhver profetisk apostolisk tjeneste i de nordiske land, Fader, som har grepet det apostoliske og profetiske, og som har gått ut til nasjonene, som har gått ut til regionene. Men Fader, vi takker deg, Fader, for at det skal være nå en landingsplass i ikke bare enkeltmennesker, men i menigheter, i byer og steder for en omveltning. Fader, vi bare kaller på apostler, profeter i våre nasjoner fra hvert sted i Jesu navn at de skal begynne å komme på plass. Og Herre, der hvor det er så at man er bøyd eller har sakket akterut eller er redusert eller begrenset av forskjellige motstand, religiøse ånd, etc., så bare bryter vi det i Jesu navn. Vi kommer imot denne pyton som försöker att skvise, kvele och reducera det apostoliska och profetiska framdriften i våra nationer. Och vi bara tackar dig, Fader, för att det ska rejsa sig upp en enhet ibland i de apostoliska profetiska tjänster. I stedet för att man trycker varandra ned så ska man anerkänna och bekräfta och stå sida om sida för ett genombrott för att våra nordiska nationer skal kunne finne sin plass i den plan du har. For at, Herre, det skal komme en rystelse, en skakelse over Europa. Men, Fader, at de som tror skal stå fast og ikke hyperventilere eller komme inn under angst og frykt, men det skal være så at det skal reise opp en moden forsamling som vet å ta ansvar når ting butter og ting skaker og rystes. Vi bare priser deg, Fader, for at du forbereder dette folket til å reise seg i denne tiden, og vi bare kaller fram apostler, profeter, kom fram, kom ut ifra din hule, kom ut ifra ditt skjulested, og mønster på det som Herren har i denne tiden, i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Jeg tror faktisk at vi sier til dere som er der ute, tusen takk for at du har fulgt med denne sendingen. Vi har i vårt hjerte å hver tirsdag ha oppmuntringsmøter hvor vi tror at vi skal kunne få et møte med Kongens konge, Herrenes Herre. Og jeg vil også oppmuntre dere nå i dag, som vi nå feirer den lengste dagen i året, at du faktisk, i stedet for at vi tenker mest på om vi skal ha sol eller varmt vær, så er det noe som er så vidunderlig. Det er at Jesus vil lyse opp vår sjel. Han vil gi oss åndelig klart vær, så du kan se og høre og opptenne dine sanser, så du kan faktisk være på alerten, være våken for alt det som rører seg i det åndelige denne tiden, så du kan seire
gjennom alle trengsler og all motstand. Ja, du vil møte motstand, du vil møte kamper, men det er også muligheter å seire, selv når det virker tungt, selv når det virker kroket og bøyd og vanskelig, så vil Gud føre deg gjennom om du holder fast ved hva han har kalt deg til, og holder fast ved hans ord som du skulle ha rikelig i deg. Og så vil jeg også oppmuntre deg at vi faktisk nå, denne sommeren, så har vi en sommerskole her den 27. juli fram til 1. august. Så har vi en sommerskole, en skole hvor du kan være her, og bo her, spise her, og være under undervisningen, bønnens ånd og utrustning, hvor vi fokuserer på da både at vi alle kan tale profetisk, hvorledes tyder drømmer og syner, og også hvordan du kan være med i veiledningstjeneste og profetisk forbønn. Så da kan du ta kontakt med oss. Videre så har vi høsten en modul her hver tirsdag klokken 2. Så har vi en modul fram til klokken 7. Så har vi da et åpent møte hvor da elevene kan være med. Den kan du også finne mer ut på ved å gå inn på websiden vår. Men Gud velsigne deg, du som følger med våre sendinger. Amen.